Panelet presenteres av Blush og Akademiet. Denne uka så knakk Triana Iglesias totalt da godjenta Bettina stod overfor et vanskelig valg. Se på der. Det står to veldig fine gutter bak deg nå, Bettina. Ja, og jeg vet du er veldig glad i begge to. Ja, det er så. Men du må ta et valg. Det er en seremoni der hvor Bettina får to gutter som hun er veldig glad i bak seg og skal ta et veldig vanskelig valg. Så det er jo klart at da blir det jo veldig mye følelser. Jeg vil liksom ikke være det her valet, og jeg vil ikke være personen som tenker på meg selv først. Det her er jo ikke første gangen jeg begynner å gråte på en seremoni inne på Paradise Hotel, og det er jo alltid av samme grunn. Jeg er en veldig følsom person, og jeg kobler meg veldig ofte opp på følelsene deres. Sorry, Bettina, men jeg må ta et valg. Du må velge mellom en av de to guttene som står bak. En av grunnene til at dette ble så følsomt er hvis man ser på denne seremonien, jeg står veldig nærme dem i forhold til det jeg ofte gjør. Og da blir den energien enda mer, altså da blir det enda enklere for meg å plukke opp det da. Når hun føler så mye, så plukker jeg opp de følelsene, så da ble det veldig emosjonelt. Jeg kommer til å tenke på det på meg selv. Det var Triana, og jeg tenker det er deg, Lois og Triana, som plukker opp på følelsene. Ja. Jeg skjønte det med en gang da Triana sa det, bare sånn, jeg står veldig nærme og plukker opp energien, så tenkte jeg først sånn gamle meg, det var sånn, nye meg, jeg er sånn, yeah, I know, honey! The energy is to touch! Hun minner jo litt når hun gråter, så minner man den Kim K. gråtemimen, har du sett den? Hun ligner veldig på sånn... Ugly cry av Kim K. Bettina Buchanan, liksom. Nei! Ikke Bettina. Triana. Ligner på Kim K. når hun gråter. Ja, det, litt grann, kanskje. Det blir en ny sesong med Paradise. Skal Triana være med? Her blir det det. Ja, Triana skal vist nok, selv om hun skal føde barn, så skal hun være med. Herregud! Of course, she's gonna give birth on the party ceremony.